Missing someone, love with all your mind. God morgen, godt nyttår, godt alt, og god ny kaffemaskin som jeg fikk i jul. Nå er klokka snart 7:30. Det høres bedre ut om jeg sier at den var nettopp 7:15. Jeg våkna 7:00. Jeg skal på trening. Starte året med fullt kjør. Drittdyre, men jævlig god. Jeg håper at dere har hatt et fin jul og nyttårsaften og all the sass. Det har jeg. Jeg har koset meg, slapp av. Den ferien her gikk jævlig fort. Jeg vet ikke helt hvordan den ble av, men sånn er det. Det er sikkert også fordi at for arbeiderne, holdt jeg på å si, de vanlige folka, holdt jeg på å si. Det var ikke akkurat dems ferie i år, kan man si. Da tror jeg ikke jeg følte at det var ordentlig ferie heller, siden jeg så mange driver og jobbe. Men ja, nå skal jeg bare spise knekkebrød med makrell i tomat, drikke opp kaffen, og så skal jeg egentlig bare gå til bussen. Queer captain of the ship, passive passive in a fit of rage, in the age of passive assholes, petty bitch. You a party poopin' patty, I pop off the party in a pinch. I'm pop a lop a crack a lackin', Cadillacin', pimpin' shit. Well, not really, guess I'm more suburban in the fit of the world at large, and cause as large as it really is, I'm always feeling lost, trying to figure out my niche. Where's my place, what's my purpose, why am I pursuit of this? And I should probably have that figured out, but I need a break, I'm kinda new to this. But fuck the scrutinous, petty Judases who backstabbing when you least expect it. I'ma keep collected, over beats and tempo, with holidays, vibrato, and Miles trumpet. I'm the king of jazz, swinging the keys of fuck it. Femboy on the mic, play it, dick like it's a clarinet. Ride it off into the sunset while you sit and stare and twitch. Use a bitch, use a bitch, use a baby bitty bitch. Use an asshole sitting on a swing set made of dicks. Use a bitch, hope you die choking on a dildo made of brick. Use a bitch, use a bitch, use a bitch. Use a bitch, use a bitch, use a baby bitty bitch. Use an asshole swinging on a swing set made of dicks. Use a bitch, hope you die choking on a dildo made of brick. Use a bitch, use a bitch, use a bitch. This a flea flicker, pot sticker, please bitches. I'm the Carteroy king, come in place, thief peasant. De-stress, weed sessions, like fuck a plateau. We be higher than them redwood trees that breathe essence of life. I light candles at night, take no damage in fights. Still unsure of my rights from my wrongs. Still steady shopping at the Bed Bath Beyond. Still slapping jewels out of bratty teens' hands and flipping they moms. Still keeping cocky in my Target decor. This a 2000 Dre reference just to kick this shit off. Dropkick the target. Carnal carnival reminds me rides. Lo-fi guys, they defining the vibe. Check my iris hit wide. Check my life shit wild. Thank my father and my mother for my pain. That's my privilege to hide. Thank the world for its every life. Thank the never-ending darkness for all of this light. Thank the people for the heart of their plight. Push away God, though he show me the signs. Push away love, though it's all that I find. Hard, hold on, hate to... Da har jeg fått trent tidlig, altså vi trente 8:00 i dag, det pleier vi ikke å gjøre. Og så fikk jeg levert, fordi hvis dere så på vloggen min, så bestilte jeg kjoler fra Sara, og så bestilte jeg feil størrelse første gang. Så fikk jeg endelig returnert det, for siste dato er bursdagen min, og det er på fredag. Så dere får være med på bursdagen min denne uka her, så det blir jo gøy. Klokka er nå 10:30, så jeg har vært produktiv allerede. Den panelommen her, den som står her, den funker ikke. Eller den termostaten, eller hva det heter. Funker ikke på den. Jeg vet ikke om jeg sa det riktig. Vaktmesteren kommer innom på fredag for å bytte den. Fordi når jeg kom til Oslo på fredag forrige uke. Nei, det var ikke fredag, det var torsdag. For jeg var hjemme i Re frem, altså en uke cirka, litt over en uke. Så når jeg kom hjem, så funket ikke dassen. Det samme som skjedde i Tønsberg i fjor. For vegghengt dass. Så jeg tenkte sånn, fordi den var tom for vann. Den fikk ikke vanntilførsel. Bak på dassen da, ikke sant, så fyller det seg opp vann som du drar ned med. Og den hadde ikke, den ble ikke fylt opp. Så det var ikke mer vann der. Og jeg, pappa og jeg sto pelt inni der. Og pappa fant ikke ut av det, så da... Skulle egentlig elektrikeren komme denne uka her også, men dagen etter
det skjedde. Så prøvde jeg igjen, og da fiksa jeg det, nok en gang. Det gjorde jeg i Tønsberg også, etter at pappa hadde prøvd. Jeg har en skikkelig sånn stygg periode. Jeg sier ikke jeg er stygg, men jeg bare føler meg det. Jeg føler meg stygg, jeg føler meg ekkel, jeg føler meg bare sånn, liksom, ikke noe vel. Så det er veldig deilig å komme i gang med trening igjen. Og så må jeg få tatt noe tan revo. Håret mitt begynner å bli gult. Altså, fy faen. Så nå skal jeg dusje, ta lilla shampoo i en evighet i håret mitt. Skal snart lansere et nytt produkt, My Can Beauty, i januar. Så det gleder jeg meg til. Og hvis noen lurer på hvor det setet jeg hadde på meg i dag er fra, så er det fra Bum Pro fra Tights. Nå har jeg nettopp redigert ferdig. Nei, det var ikke. Jeg har redigert ferdig det jeg filmet hittil i dag. Men det jeg har gjort i dag er, altså etter at jeg kom hjem fra trening, så har jeg dusjet og sminket meg. Jesus. Jeg dusjet og sminket meg. Jeg filmet Junkyard Haul, som jeg har redigert ferdig. Den kommer i morgen for meg. Og jeg tenkte å dra på trening i morgen klokka 8 igjen. Så jeg må sove klokka 7 i morgen også. Det må egentlig bare passe veldig bra. Få en skikkelig bra døgnrytme allerede. Så jeg tenkte at når jeg skal stå opp så tidlig, så rekker jeg ikke noe annet enn å stå opp, vaske trynet mitt med litt vann, ta på solkrem, pusse tenna, eller spise pusse tenna, og drikke kaffe, og så komme meg i gårde. Så jeg tenkte å finne fram hva jeg skal ha på meg i morgen. I går så rydda jeg hele treningsskuffen min. Jeg må også sette på en klesvask i dag. Minn meg på det da. Ok, hva skal jeg ha på morgen? La meg tisse først. Hvilken tights er det som ser bra ut på rumpa mi? Jeg skal ha overkroppsøkt i morgen, og på overkroppsøkter så liker jeg å ha singlet. Kanskje jeg skal ha på meg den i morgen. Hvilken tights passer den, tror jeg? Den her er fra Tights. Det er Bum Pro. Sånn. Sweatshirten. Og da pleier jeg egentlig bare å legge det på badet. For det første, da er det varmt, for det ligger på varmekablene. Og så er det deilig. Så, den her, altså tightser, de pleier å bruke to ganger. I hvert fall tre. To-tre ganger før jeg vasker de. Fordi jeg svetter ikke så mye der nede, liksom, skjønner du. Heisan! Nå er det tirsdag, er det ikke. Jeg trodde det var mandag går siden det var første arbeidsdag for meg. Men nå er det torsdag. Jeg har bursdag i morgen. Altså, i dag skal jeg fortelle dere, damer og herrer. Jeg skulle egentlig trene med Hanna, ikke sant? Vi dro klokka sånn. Jeg gikk til bussen sånn litt før 7:30. Jeg var på Nydalen rundt, ja, litt før 8 da. Og så spør hun, hvor er du? Og så er hun i garderoben. Og da har hun dratt på Storo, og jeg har dratt på Nydalen. Fordi vi pleier oss å bytte på. Ja, altså, vi har pleiet å tatt overkroppsøktene på Nydalen. Og så bein på Storo. Men hun hadde på en måte avtalt i sitt eget huet, som man ofte gjør, uten å si ifra da. Eller vi snakket ikke om hvor. Jeg bare tenkte det skulle være. Men hun har jo flyttet nå, så jeg vet ikke. Det bare ble sur, så da endte det med at jeg faktisk måtte trene alene. Så jeg trente alene i dag. Helt alene. Og jeg er stolt av meg selv faktisk. På ekte, jeg må bli flinkere til å liksom være stolt av meg selv. Fordi, fy faen altså, ikke bare trente jeg alene hele økta, jeg filmet faen meg mesteparten av økta også. På telefon da, så dere får ikke se det her, men nei, det var en skikkelig fin dag, jeg trente overkropp, helt alene, full blast på headsetet mitt, og jeg bare sånn, vet du hva? Dette er sånn det er. Og så vil jeg bare si det at jeg bruker Aurora sitt treningsprogram, så hvis dere klikker dere inn på Instagramen hennes her, så kan dere komme inn og så se, eller da kan dere kjøpe det samme treningsprogrammet som jeg bruker. Og det her er i 6 uker, tror jeg, om ikke det er 8, jeg husker ikke helt. Og det er overkropp og ben. Så jeg brukte det, og det som er så fint med det treningsprogrammet, det var derfor jeg snakket om det nå, er det at hun har linket, hun har laget, altså, video på hver jævla øvelse, som hun har linket i treningsprogrammet. Så hvis jeg bare lurer på sånn, åja, hva faen, hvordan gjør jeg det her igjen, eller hvordan ser den ut igjen, kan jeg trykke meg inn. Og så hvis jeg lurer på noe, så har hun også skrevet som regel beskrivelse først i videoen, hva man skal stramme og holde rett og aktivere og hele pakka. Er det mye lettere for meg å trene alene, sånn at jeg på en måte får en bekreftelse på at det er riktig, eller får rettet opp hvis jeg gjorde feil. Nei, jeg synes dere der hjemme også skal bli flinkere til å være stolte og klappe dere litt på skuldre etter at dere har gjort noe som er stort for dere. For jeg vet at det er sikkert veldig mange som tenker sånn, det er sikkert en del da som tenker sånn, hva faen, tør du ikke trene alene, pussy? Men det er sånn, jeg har aldri dratt på treningssenter helt alene før i
hele mitt liv. Dette var første gangen, dette var jomfruturen alene på treningssenteret også. Jeg var vant til CrossFit. Det er jo det jeg trente når jeg bodde i Tønsberg i flere år. Litt sånn av og på i starten, men jeg trente i hvert fall fast i sånn to-tre år da. Da kommer man jo til samme gruppa med mennesker, ikke sant? Så jeg dro jo dit alene, men jeg var jo med alle som var på de, for det er jo slags gruppetimer da. Jeg er jo ikke vant til å trene alene i det hele tatt, og når jeg flyttet hit, så begynte jeg å trene med Hanna med en gang, og jeg har jo droppet å trene hvis Hanna ikke kan, fordi jeg har vært så redd for å dra alene. Men nå, dere, så er det i hvert fall en start. Altså, det er starten av å kunne trene alene, uavhengig om Hanna kan eller ikke. Og jeg vet ikke, altså det er jo bare fordi at jeg jeg tenker at alle andre som trener er så jævlig mye bedre og flinkere enn meg, og kan teknikk mye bedre, løfter, altså mer vekter, altså man blir så usikker på absolutt alt når man står, altså når jeg står i den situasjonen og føler meg så liten da, ved å skulle trene alene, så jeg er sjukt glad for at jeg dro, for det var ikke skummelt i det hele tatt. Altså jeg fikk jo som sagt filmet i tillegg til masse til Instagram og TikTok og hva enn liksom, progresjonen min. Altså det gikk bare så jævlig bra liksom, og jeg er så stolt av at jeg turte det, fordi altså jeg er en veldig selvstendig person, jeg gjør mesteparten alene. Men når det kommer til sånne ting foran folk offentlig, da vil jeg helst ha noen å lene meg på. Men det gikk veldig bra, så nå vet jeg at jeg kan gjøre det her når som helst. Altså, jeg har seriøst nesten ingen planer i dag. Det er det som er litt kjedelig med å våkne så tidlig. Man har hele dagen foran seg, og dagen er jævlig lang. Og hva skal jeg ha til middag? Åh, all these adult questions. I saw Wendy's. Where y'all from? Aisa, Aisa, Indies, Indies, yeah, live free, speak your peace, stay humble in these streets, let's go, playground parks with the trees and the cars, brownstone buildings with the kids on the porch, murals on the walls for the ones that we lost. Bodegas on the corner, let me see what's in store. Subway stations with the maps in the cars. Summer cookouts, uncle got the sandals on. Statue of Liberty, we holding up the torch. If they ask where I'm from, tell them this is New York. We from the home of the biggie, people blowing they ciggies. And these girls going wild. Missing someone.